Det er vanligvis full fart med ivrige badegjester ved Oslo Badstueforenings flåte rett ved operaen. Men nå er det helt stille. Hele flåten er nå koronastengt. Vi møter daglig leder Ragna Fjell ved Badstueflåten. Nå har de fått tid til å gjøre alt de vanligvis ikke rekker. Kraftig nå, så holder vi på med vedlikehold for fullt, for det har vi aldri tid til ellers. Så på en måte er det litt digg at nå har vi god tid til å pusse benker og oljebenker og så videre. Fordi vi har jo åpent fra 7 om morgenen til 10 om kvelden hver dag. Og masse folk, så det er liksom aldri tid til å gjøre de store tingene. Siden oppstarten har interessen for Badstueflåten økt voldsomt. Vi er jo en frivillig forening som har vokst organisk. Vi har holdt på siden 2016, og da, det var jo ganske populært da også, eller folk viste litt interesse, men så har det bare balla på seg, og i høst har det tatt helt av. Og det passet jo ikke helt godt sammen med at vi hadde halv kapasitet på grunn av koronarestriksjoner. Så satser vi jo på at vi kan åpne om ikke alt for lenge. Vi skal klare oss fint vi, altså. Bare ikke for sånn helt utrolig lenge da, men vi satser på at det går fint. I januar må flåten flytte. Området for operaen skal utvikles, og Oslo Badstueforening oppdaget ved en tilfeldighet at de ikke lenger var med i planene. Så dette, den saken her, skal vi prøve å få opp i byrådet 16. desember. Da er det rett før jul, og da håper vi alle er i veldig godt humør og tenker at fy søren, de badstuene må jo få bli på Operastranda. De skaper liv hele året og sørger for at byen får bade. Bydelspolitiker fra Gamle Oslo, Tuva Løkse, har lenge vært engasjert i utbyggingsplanene for området. Dette området her i Bjørvika har vært gjenstand for en kjempeutvikling og forandring de siste årene, og det har blitt tett i tett med både boliger og store, flotte kulturbygg. Det er jo kjempefint for byen, men jeg er også opptatt av at folk fremdeles skal ha tilgang til fjorden. Dette her er det nærmeste veldig mye folk i min bydel, hvor jeg er folkevalgt, bydel Gamle Oslo, har mulighet til å bruke og oppleve Oslofjorden. Vi bydelspolitikerne i bydel Gamle Oslo har gjort et vedtak hvor vi krever at politikerne på rådhuset, sammen med bymiljøetaten som har ansvaret her, finner en løsning hvor badstueflåtene kan få lov å bli her i området. Vi har jo også fått veldig veldig fremstående personer og politikere til å være faddere for Badstueflåten. Så nå håper vi at fadderne kjenner sin besøkstid og trår hjelpende til når vi trenger å sikre en plassering.